I dag skal jeg lære dere om hvordan man kan lage et bål. Det hjelper to pinner. Du trenger to pinner. Pinner kan komme i mange størrelser og fasonger. Noen er lange, og noen er korte. Noen er litt tynne, mens andre er litt tykkere. Den gjennomsnittlige norske pinnen er på 13,5 cm. Men husk, det viktigste er ikke hvordan den ser ut. Det er hvordan du bruker den. Når du har funnet to pinner som passer deg perfekt, så må du gni dem mot hverandre slik at de blir varme og etter hvert tar fyr. Det kan virke litt kleint og rart i starten, men etter hvert så blir det deilig og varmt. Helvete! Hvorfor kan dere ikke bare ta fyr? Dere responderer jo ikke engang! Åh! Pøls! Jævla fitteball! Noen ganger så hjelper det å spytte litt for å få litt bedre friksjon. Sånn gjør man det.